av i øyna legendskvölden tar vi Rudolf Heie Luttlavilla inne, tar seg vi han om den tónleikin torspalt i trusjonen. Så forteller Rudolf at han var kommet fra KFM her oppe. Her var etne kjøl, og der var det kanskje ikke reelle rock'n'roll iver, så kjøper man gengan til Åman etter hendene. Åman møtte kioskina til Hans, og han ser her standan etter dronjer og hitjar iver av skadje, av loften iver av skadje, hinne man av veien. Vindet stender åpen, og ut av vindan honker Sørmund vid 2 trompinnen og hikker iver av fjepperskæren iver av kioskina til Hans. Og Rudolf høyrer noen psykadeliske ljø komme ut som vindet. Her var The Playing Boys som vant ut av loften. Her var Ville, Doffe, Sørmund og Tore. Her er The Playing Boys, og tar hadde finnet et anlegg sendende oppstående ur Skottland etter Danmark, og som tar aller først i Klaksvík hadde tar sett streym til tónleikin. Der hadde en forsterskere, her får basseren i jøkkenen, her får gitaren i jøkkenen, her får sangeren i jøkkenen, og der hadde skruva vibrato og ekko og alt mulig fra, som Rudolf sier, til jeg er som en psykadelisk suppa. Han stod på her og hun sier, wow, rockeren er kommet til Klaksvík her. Fantastisk!